Kjære forsamling, da er vi kommet til siste posten på programmet før oppsummeringen fra rådmann. Det er jo litt interessant å høre da, med rådet fra både Øystein og Gunnar om at satsen på skole begynner jo i hvert fall å ha fokus i det området der. Det får dere nå et bevis på dere og resten at vi gjør. Vi har nå fått besøk av elever og lærere fra OBUS, 8. klasse. Som da skal få presentere for oss et miljøspill som er utviklet i dag med Midtre Namdal arbeidsselskap. Vi har Ulf Johnsen sittende her som er høvdingen fortsatt, men er på tur ut fra det. Men uansett så er det et produkt vi får noe presentert. Ben Erik vil lede oss inn i det. Ja, takk for det. Vi er jo glad for at vi får komme til å gi oss her litt om at det foregår i skolen og forhold til miljø. Og herre, det er jo så i bestandet en dame bak en stor mann, så jeg må jo ha med en dame her, så er det godt bra, så det er du heter før. William Gåslett her. Vi er begge lærere på åpne firma. Nå er vi jo herre dødens time, altså vi er vant slutten av dagen, siste time, å få den interessant. Da får den interessant nok sett å faktisk ikke sovne og helle ut tida, det skal du prøve på. For i høst så var herre som møtte elever, da har vi et sånt miljøprosjekt som har vært en tradisjon der siste årene på OBUS. Det er vår felles skole liksom, og overbygninger, men en stor andel går på det med sortering av avfall, og det har vært et samarbeidsprosjekt med MNA. Da. Så her var det som møtte elevene, litt kompetansemål fra kunnskapsløftet, og så noen konkrete læringsmål underveis. Og det overordnet miljølæringsmål og læringsmål angående avfallshåndtering. Så derfor er man nå en naturlig samarbeidspartner her. Miljømål og aktuelle produkter. Altså det er noen laget opplysningsfilmer, skråtrekk reklamefilmer, gruppevis om en bestemt avfallshjemstand. Men nok videre at Nelland skal fortelle etterpå, og avfallsselskapet, de har jo sett i filmene da. De var liksom en sånn motivator, at det er litt ferdig på skolen, for så de skal faktisk ut i vei. Og noen har laget brettspill, som har borti, som nordmannen blir mildet, det er borti det som har borti den store saken, ringdikten, som gjør at vi kanskje står her i dag. Skal noen Nelland fortelle om etterkort. Og noen har mer fordel av framføringen. Så kan jeg også nevne det at det er jo ikke bare i faget samfunnsfag vi har holdt på med det her. Vi har jo hatt det tverrfaglig, sånn at vi har holdt på med det blant annet nøkkelfag, litt i norsken. Sånn at så er vi jo, kan du si, lærerne på kvinner, vi er jo generelt sett veldig miljøbevisst, og vi prøver jo å smette elevene mest mulig med det da. Klart, vi har ikke noe sånn veldig mye lærebøker og sånt som vi bruker nettet veldig mye. Vi har jo lærebøker selvfølgelig, men det er ikke så mye som oppdatert som det handler om miljø og alt sånt. Men det er en jobb med så fint som vi finner på nett. Men også linker til noen siden. Der kommer vi jo inn på når vi snakker om rettspill også. Så det er både lån miljøbøker fra bibliotek og bruk nett. For å finne masse informasjon. Informasjon der er veldig viktig for å få skape bevissthet. Nå skjer så er det bare damer. Vi har jo et prosjekt med en avgift som er lite laget som gjør Norge i framvekst. Det er blant annet kvinnens rettigheter fra 1700-1800-tallet fram til i dag. Og det er egentlig det som har gjort at det første til å være så veldig fint, de må stå frem. Det er bare damer som sitter. Det har jo vært uansett mye ut, men det er de mest ivrige oss, rett og slett. Så det er ikke at vi har helt vil ha damer at noen kjønnskapering forfører. Det er de som har litt interesse for å være med hit. Det er flere damer, og det er litt tilfeldig. Men det midlertidige prosjektet, når vi var ferdige med det i oktober, så tyngde vi egentlig at den barn var flyttet, og så vi skulle begynne nye prosjekt. Men han bor Ole Sandnes fra MNA, en av underskottene til Ulf. Han tenkte på dere med ideen med et miljøbrettspill. At han tok med seg noen av de spillene, og så kom han tilbake igjen. Han tok med seg senere, og da begynte å rulle en ball. Det skal, skal vi se litt mer om da. Vi skal forstå litt av det spillet. Vi har fått i oppdrag. Det spillet skal produseres i 5000 eksemplar.
og det skal distribueres til samtlige ungdomsskoler I Norge. Og de 4000 andre de blir mer lagt ut for salg gjennom sentrale nettsted som du får litt på dør og sånne ting. Så oppdraget nå 5000 salg. Det litt mer enn vi så til oss da det var snikket opp I klasserommet I kjelleren på Åhuset. I tillegg så får jo åttende klassene for selv til inntekt for klassetur da. Både I år og neste år og for der igjen, sånn at det mener vi skal oppdatere og lage nye spørsmål, så det blir jo en klasseaktivitet videre også da. Skal jeg lære om seg litt. Ja, det kommer litt mer. Så som sagt, det var flere prosjekter. Og det A-klassen, som har med to representanter fra, de har jo hovedvekt miljøfilmer. Og B-klassen har jo hovedvekt miljøspill. Så først skal vi få opp de to fra A-klassen som laget miljøfilmer. Skal vi se hva de har gjort. Og så viser de litt hva de har. Jeg heter Ragnhild, og dere Morsine. Vi da klasse 8A, vi og vi fikk da en oppgave om å lage miljøfilm, som var en skoleoppgave da. Det trekte vi en avfallsinnstand hver, det hver gruppe, som vi skulle lage film. Eksempelet var maling, lysene, vatten, lyspapir og glass. Vi var på gruppe til 3-4 personer som fikk et kamera og skulle ha erfaring av redigering. Vi hadde også en vurderingskriterie, som var at vi skulle være to menn. Alle skulle ta for seg en bestemt kjøpeinstand, hva som skjer videre med den instand, og gjerne med filmer. Nå skal vi vise deg en film som gruppe 1 hadde laget. Jeg har ikke lyst på en telefon lenger. Vi har en oppgave om å lage brettspill.
med temaet vår felles skolevei. Vi var i gruppe på tre. Jeg, Solveig, Ellen og Liva, som ikke er i dag. Og da, vi startet langspannet. Så vi da sånn ut. Og med tanke på at det faktisk skulle være rundt, var for at Ivar var rundt. Og så har jeg tatt med litt farger, at det ikke skulle være så kjedelig. Jeg tar til meg kreativt da. Og her har Ellen tegnet og tegnet, som har vi synsetter i hvert. Og et par uker senere så fikk vi besøk av fra MNA av vår ordene Trangnes. Og han syntes at dette var ganske interessant, og ville gjerne uttrykke det. Så han tok det med seg. Han tok det med seg da, til Trøkkeriet. Og da var det sånn ut. Det ser kanskje litt kjedelig ut med det gråbrune papen. Men det er fortsatt et tomme prinsipp, og det fungerer tomme av. Og så tok han med seg det igjen. Og da ble det slåndes sånn. Og da ble det litt mer livlig da. Da har vi fått med gress, og så har vi himmel og ærner. Og får litt det inntrykk av kretsløp da. Og så har vi med plaske her. Når vi laget dette spennet på skolen, så laget vi 30 spørsmålskort. Og hvis du skal gi det spennet, så er det ikke noe som er 30 spørsmålskort. Så vi fikk da i oppgave om å lage 400 spørsmålskort. Og da måtte vi få hjelp av resten av 8. klassen, og så fikk vi dette. Ja, vi tok da med å spille hjem, og prøvde ut. Og vi fant ut at det ikke var nok med vi fant ut at det var greit med 2-4 personer, men det var for mye med 2-8, og så det gikk også greit med 2-6. Okay. Det som spillet går ut på da, det er at du starter resultat, og så går du rundt i den ytterste ringen her, til du havner på en sånn farget dot med spørsmålstegn på. Da får du et spørsmål med 3 svaralternativer, og hvis du svarer rett på det, så får du en poengbrikke i tilsvarende farge. Som den dotten du laget på. Når du har fått en sånn poengbrikke i rød, oransje, blå og grønn, så får du lov til å komme i den innerste ringen din. Og når du kommer inn der, så skal du få tak i 2 spørsmål med den dotten der, med tilsvarende farge. Og da har du da vunnet, hvis du klarer å gjøre det først. Og så har vi fått lov til å være med på trykkeregene, så skal jeg finne på å trykke her da. Og det var ganske spennende å se hvordan de gjorde det der. Og så fikk vi også være med og bestemme litt design og sånn da, på spillet. Og så tenkte vi kanskje vi skulle teste opp da, på noen sånn miljøspørsmål. Hvor mye regnskog forsvinner i sekundet? A. 2 meter. B. 3 trær. C. 2 fotballbaner. Hvem som heter? Nå gikk opp han opp på skolen, ikke? Ja. Nei, det er 2 fotballbaner, faktisk. Hvis han hadde tenkt på det. Veldig tror takboksen på bilen. A. Med takboksen øker luftmestanden og drivstoff bruker vi stiger. B. Bilen bestiger å se på. C. Den kan falle av å skade andre mennesker eller biler. Det er noe for deg da. Vi er min, vi er prøvdige stygg. Nå skal vi tenke estetikk, nå skal vi tenke miljø, vet du. Ja, men da. Ok. Hvor mange tonn søppel kastet husholdningene i Norge til sammen i 2011? A. 0,5 millioner tonn. B. 1,8 millioner tonn. Eller C. 2,2 millioner tonn. 0,8 millioner tonn.
Det er jo sånn miljøkrise, jeg har gjerne nok på det neste. Vi ser på det fylte som om det var det største, tror jeg. Ja, greit. Hvor mange forbrenningsanlegg har vi i Norge? A, 10, B, 20, eller C, 30? Søppelforbrenningsanlegg? Ja. Jeg tror det, ja. Ja. Jeg tror det er 10. Det var for dårlig. Siste gøy? Ja. Det er 20. Det var oss. Tusen takk. Og ja, ha det bra. Ja, så spørsmålet om du vil si noe videre fra... Ja, så jeg har kommet opp og kjørt inn i programmet og spillet. Dere har ikke sagt noe om at dere er en grønn flaggskole. Men man var veldig tidlig ut med tanke med sertifisering egentlig, altså systemene kring både miljø og kvalitet. Og det er fordi 15 år siden vi ble sertifisert innen 2001 og 2001. Men i den prosessen så hadde vi veldig mye kontakt med skolen. Og trengelig, og da kom vi over en stiftelse som heter FDE, og som drev med grønnsflagg i skolen. Som er en miljøsertifisering i skolen. Og overhandlet var vel noen av det første som ble grønnflaggskole. Jeg tror Skage var vel før vatt foran dere, men i dag så er det ikke grønnflaggskole, og vi ønsker å være med i skolen, og vi ønsker å satse på skole i informasjonsmedier, og det er veldig enkelt. Vi har hatt veldig god suksess i barnehagen. Vi starter i barnehagen, vi har det med i barneskolen, men så virker det som om det er for det kommer mot videregående at vi mester dere litt rart. Det feller litt ut akkurat i den perioden der, og derfor så er det her prosjektet her så veldig artig. Fordi det er de to øverste klassene som jeg skal holde på med dere stille videre. Og vi har hatt en kontakt med det som heter LUP i Norge, som da er en sånn informasjonskanal inn i vår skole først og fremst. Det er LUP da, som nå i dag tar over, eller sørger for distribusjonen av spillet inn til alle kommunene. Og vi skal da, det er jo en elevbedrift, det er ikke jeg som skal gå videre med det her. Og nå har dere spørsmålene her, som dere har fått nå. Og det vil litt være bare et lite prosjekt som går i år. Det vil gå mange år fremover. Så hele tanken med dette spillet her, at vi oppdaterer og forbedrer spørsmål om UAS. Så nå har OBUS gjort en avtale med oss og med LUP at de skal 8. eller 9. plassen rett inne. Det er de som skal da hele tiden sørge for at spørsmålene som kommer er aktuelle. Og de som du håper skal komme tas ut. Og så får vi nye spørsmål i det veis. Så da er det nesten sånn at jeg tror at vi burde ha kontaktet den neste måned her for å få enda bedre spørsmål. Men vi må gå inn i et sånt skikkelig skifte nå fremover igjen. Så få også de unge til å forstå at de kan ikke forbruke litt mye som de har gjort i annen tid. Så om vi har et spørsmål om her vil vi da, tar vi som fremover greisa om akkurat det med både forbruk og forbruk. Så håper at dere fortsetter. Jeg håper at dere er like kreative, både dere og dem som kommer etter dere i skolen, og kan satse veldig mye på miljø fremover. Jeg vil bare si at jeg har vært veldig inspirert, og det tror jeg du føler på med det
av det samarbeid som vi har hatt med dere hjemme nå. For vi har jo hatt noen fra dere som har kommet og rent vannet over og hatt opplegg og greier. Og det har jeg følt at pushet meg som lærer til å ta meg et fattigere med miljø. Jeg synes det er et veldig bra samarbeid. At ja, og vi er jo søppelfolk, ikke sant? Vi er jo avfallsfolk som ikke er spesielt flinke i skolen. Vi hadde en lærer som informasjonsansvarlig, tror ikke jeg, før hun gikk av med pensjon for cirka 4 år siden. Og det gjorde at vi havna inn i skolen, men vi har mange skoleprosjekter hatt. Og vi grønt flaggkoordinatoren i Nord-Trøndelag, oppe i kontoret til oss. Det er vi som sponsorer kontoret til grønt flaggkoordinatoren. Jeg tror grønt flagg i skolen vil være en veldig fornuftig satsen fremover. Fordi du må sette opp mål for miljøet. Ikke bare innenfor avfall, men også innenfor energi. Og innenfor andre ting som går på miljøet. For avfall er en liten del av hennes energi og den slags er jo minst mye viktigere. Jeg tror dere må belage dere på å ha noen spørsmål omkring forbruk. Og det er jo 4 eksempler på 400 spørsmål, så det er veldig prispektet. Og det skal jo henge låtenkassing, også den samme arbeidsgruppen som skal spille og sånt. Så det er både tur med spørsmål, og det er et sånt lite utvalg da, av... Vi har drevet kontrollert spørsmål da. Ja. Masse spørsmål. Så, men jeg vil bare si at vi er, som lærere, vi er kjempestolte av dere elevene hos oss. Vi er kjempestolte av dem. De har virkelig vært veldig dyktige. Ja, det har nok all grunn til å være. Men det lå før du flyttet av time, så tror jeg kanskje panelet her har litt lyst til at hva tenker Nåttenkastning i dag? Hva tenker Nåttenkastning i dag om miljø? Skal vi utfordre ham på det? Ja, ja. Det siste vi gjør, før vi lar klokka ringe. Ja. Nei, det er noe... smartere å begynne å gå sykle, da. Hvis vi bruker selve bil, så gjør det med virus-effekten og hvordan smitter vi vårt. Ja. Mm-hmm. Jeg synes miljøet er veldig viktig, og vi er nødt til å ta vare på miljøet. Det er viktig for oss nye på jorda, dyrene, plantene og menneskene. Og selv den minste innsats kan gi veldig stor forskjell. Kildesortering er jo ganske viktig, da. For når man resirkulerer, så sparer man tid og penger og ressurser. Og hvis man for eksempel ikke har resirkulert papir, så måtte man jo ha gått ut skogen og hogget mye tre, og liksom gått igjennom den prosessen det gjør å lage papir igjen. Og da har vi tatt mye tid og mye penger og mye liksom, som vi slipper. Og bruk så mye. Hva er det som bare reser? Det sier konsekvenser for flere arter. Hvis arter liksom dør ut, så dør flere dyr. Så blir det bare en person. Ja, det hører vi. Tusen takk skal du ha. Jeg gjør sånn med alle foretaksfører. Tusen takk. Takk.